Derivasjon er noe som er absolutt nyttig å kunne bruke. Fordi at derivasjon da sier oss noe om endring. Så i praktiske problem, så vil derivasjon, hvis vi deriverer, så vil den kunne si noe om endringen. Et ord som man bruker på i matten igjen er vekstfart. Hvor fort ting vekser. Men endring er gjerne like lett også å tenke oss om når vi knytter det til et praktisk problem. Og jeg tror bare vi går rett på et eksempel, så ser vi da kanskje enklest der. En ting som er viktig når vi har funksjoner som beskriver et praktisk problem, da er å ha definisjonsmengde, avgrense funksjonen til den perioden som vi mener at den er gyldig da. Men hvis jeg skal se på dette, så er det plantet et tre i 2006, og x år etter 2006, så er høgda gitt ved denne funksjonen. La oss skrive da inn i GeoGebra, sånn at vi ser begge samtidig her. Når jeg skal bruke definisjonsmengd, avgrense den, så bruker jeg kommandoen funksjon. Og skriver inn uttrykket her. Zoomer inn som jeg får alt inn i. Og da kan jeg ser jo allerede her at den hvordan dette her vokser. Så dette angir altså høyden på treet etter x år. Så ut, altså treet var når det ble plantet, da kan en se direkte fra funksjonsuttrykket da. Da var 1 meter. Når x er 0, så får du bare, står du bare igjen med 1. Men så kan jeg jo tenke etter 2 år. Hvor høyt var treet da? Da beskriver jeg inn h av 2. Ja, da var det 1,336 meter. Men hvor fort endrer det seg akkurat etter 2 år? Da trenger jeg den deriverte. Da kan jeg skrive h derivert av x. Så rekner den da for meg. Og så skriver jeg h derivert av 2. Og får et tall her som heter 0,324. Så det da betyr da er at i etter 2 år, så vokser han med 32 centimeter per år. 0,32 meter. Et typisk problem da senere vil være, hva tid vekser dette fortest? Og hvor mye vokser det da? For å vite akkurat hvor det er fortest, da skal vi jo se at det er rundt her. For å rekne det nøyaktig, så trenger vi den dobbeltleverte. Da tar vi i neste leksjon. Men akkurat nå da, så bare prøver vi rundt 10 år. Da ser jeg i alle fall at han vokser med 0,9 meter, dette treet. Per år, akkurat etter 10 år. Så derivasjon sier meg noe om endringen i det problemet som jeg da ser på. Her er en graf som viser høgda til en ball hvis jeg kaster den rett opp. Og dette er fra fysikken, og spesielt i fysikken, så i hvert fall hos oss, så er dette med derivasjon veldig nyttig. Og da skal vi se på noe etter hvert. Men bare for å ta den inn her veldig kort. Denne ballen blir kastet oppover, høgden den øker, og så vet man når et toppunkt som er her. Og så faller han nedover. Det andre jeg kan se her er at her øker han fortest fra begynnelsen. Og så øker han, eller stiger
mindre og mindre. Det vil si at farten blir mindre. Så her er en direkte kobling mellom hvor høyt den går, eller hvor fort den endrer seg i høyden, og farten. Og når den er på toppen, da vet man at farten er null. Her. Da er den deriverte lik null. Så i fysikken så er det en god del sammenhenger som en bruker derivasjon til, som er koblet sammen ved derivasjon. Hvis jeg ser på fart, for eksempel, så vet jeg at det er lik en strekning delt på den tiden jeg bruker på strekningen. Og for å skrive det litt matematisk, så man kan med seg da en delta S, altså en endring i en strekning, egentlig, en posisjon rettere å si, og del på delta T, altså den endringen i tid, den tiden det tar. Dette er en gjennomsnittsfart, men hvis jeg nå bruker matematikk på dette her, så sier jeg at jeg lar nå delta T bli veldig liten. Og la den bli så liten at den går imot null. Så kjenner vi dette fort igjen. V, hvis vi da sier da er en funksjon av T, det er altså lik den deriverte av strekningen. Så V av T er lik S derivert av T, og da kommer direkte ut ifra å tenke hva fart er, det strekningen på tid, og la denne tiden bli veldig liten, og da er vi rett på definisjonen på den deriverte. Akkurat samme faller ut når vi ser på akselerasjon. Akselerasjon er jo fart endring del på tid, altså delta V del på delta T. Og hvis jeg ønsker å finne en momentan akselerasjon, da lar jeg delta T gå mot null, og dette er altså V derivert av T, som da må være den dobbeltderiverte av T. Og da var litt om derivasjon i fysikken. Veldig mange av dere har fysikk og kjenner jo til dette her allerede med å jobbe med det der. Men både i fysikken og i mange andre ting kommer dette til nytte. En kan tenke seg økonomi, hvordan ting en økonomi endrer seg. Der en vil se på bruker den deriverte til å finne ut hvor mye den vokser, og eventuelt om hva tid den vokser mest, eller hva tid den når sitt toppunkt. Finn noen eksempel og noen oppgaver og øv på dette her. Og bruk gjerne språket ditt, snakk litt matematikk, enten for deg selv eller med andre. Det hjelper veldig i forhold til å få forståelse for hvordan dette fungerer.